Han får en liten applaus, ja. Vi fikk på vår avdeling i Bodø i høst en forespørsel fra en privat kjøpesentereier i Bodø om hva vi kunne gjøre med energiøkonomisering i hans relativt store senter. Vi sendte inn våre energiingeniører for å studere bygningskomplekset, og de kom opp med en liste med tiltak som stort sett bestod av ventilasjonsanlegg, lys, porter, forbedring av automasjon. I diskusjon med denne kunden så hadde da vår avdeling i Bodø introdusert EPC. La oss se litt på noen barrierer som er når man skal introdusere et energispareprosjekt. Tradisjonelt så er det jo slik at eier investerer, mens leietager får nytte av investeringen. Noen energientreprenører har levert EPC-avtaler i mange år. Det vi ser er at disse avtalene er kompliserte, og vi ser dessverre at mange ganger så får man uenigheter når man vurderer oppnådd energibesparelse mot baseline energiforbruk før. Mange rådgivere har gjort utrolig mange gode enøkkerapporter i bygg. Det er imidlertid en stor utfordring at en rådgiver kan ikke garantere for besparelse. Og gode rapporter har en tendens til å ende opp i bokhylla. Og det er også et faktum at en normal totalentreprise gir ikke energientreprenøren noen insentiv for å sikre energibesparelsen etter at tiltaket er gjennomført og overlevert, altså i nedbetalingsperioden. Så, hva kan vi da gjøre for å forbedre? Vi kan se på fordelene med nettopp EPC for private aktører, og med private aktører så snakker jeg om eiere av porteføljer av private næringsbygg, kjøpesentre og så videre. Vi snakker altså ikke om privatmarkedet. P-en i EPC står for performance, og dette er kluet. Dette er det som gjør at vi tror på det, fordi entreprenøren garanterer faktisk energibesparelsen. Eier av tiltaket er cash-positiv fra den dagen tiltaket er gjennomført. Hvorfor? Jo, fordi energibesparelsen er justert, eller vil si energibesparelsen justerer tilbakebetalingstiden, slik at investeringen betales av besparelsen. I en EPC-kontrakt så har både oppdragsgiver og vi som entreprenører et klart insentiv, fordi disse avtalene normalt utformes slik at overbesparelse deles i en eller annen avtalt køtt. Enova har gjort et sjakktrekk. De har sagt at energispareprosjekter der EPC er introdusert, prioriteres. Myndighetene har fulgt opp slik at totalentreprise 84-serie har fått et tilskudd som heter 6430. Og i denne kontrakten, som er også en totalentreprise, helt lik, så er analysefaser og fase 3, som vi kaller det, altså besparelsesfase, tatt inn i kontrakten og regulert skikkelig. Finansinstitusjonene ser på EPC-prosjekter som egentlig en no-brainer når de skal finansiere. Fordi entreprenøren har jo garantert besparelsen, ergo har de sin sikkerhet i behold. Og sist, men ikke minst, grønne tiltak, det gir omdømme. Man kan til en viss grad få modernisert bygget, ofte få forbedret innekvalitet, og tiltaket gir da faktisk blå bunnlinje. Hva gjorde vi i Tromsø? Jo, vi ble enige med kunden om å gjennomføre prosjektet som et EPC-prosjekt.
Det støttet av Enova med ca. 15% av de 4 millionene som dette spesifikke prosjektet kostet. Det kjørt etter den samme NE6430. Det finansiert av tredjepart. Og det gjennomført som en pakke med en totalentreprenør. Så mitt ærbødige råd til bransjen av private byggeiere vurder EPC som kontraktsform neste gang dere skal gjennomføre ett eller flere energisparetiltak, og utfordre gjerne oss og våre glade konkurrenter. Takk.